Martin Luther var en tysk munk som levde for over 500 år siden. Martin ville forandre, han ville vise oss noe nytt, men han ville også ta vare på det beste fra det gamle. Sånn som de 10 bud. De 10 bud er eldgamle, men hvor gamle de egentlig? Og det en sammenheng mellom de 10 bud og det at butikker stengt på søndager? De 10 bud finner vi i det gamle testamentet, og de kan være så gamle som 3000 år. Moses fikk de 10 bud av Gud for å gi menneskene noen lover og regler som de kunne forholde seg til når de skulle leve sammen. Sånn som det 5. bud, at man ikke skulle slå hverandre ihjel. Men hva kan folk i dag om de 10 bud? Unnskyld, kan jeg stille deg noen spørsmål? Unnskyld. Du har dårlig tid? Ja. Ja, han hadde dårlig tid. Aldri mot andre, du sier at du skal gjøre mot deg. Det høres ut som det mest fantastiske budet jeg noen gang har hørt, at du skal gjøre mot andre det du vil at andre skal gjøre mot deg. Ja, filan, jeg ble konfirmert for 2 år siden. Her har vi en konfirmant, en ekspert på området, så nå fortsetter vi å spørre. Så du kan altså, hvis jeg sier det 5. bud. Det 5. bud? Ja. Ja. Du skal ære de eldre eller foreldre eller noe sånt. Du skal ikke stjele. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke misbruke Guds navn. Kan du noen av de 10 bud? Nei, takk. Ingenting? Så da er det like stor sjanse for meg å få et godt svar hvis jeg spør hunden. Unnskyld, det 5. bud? Ikke stjele. Nesten. Jeg vet ikke. Ikke slå ihjel. Åja, ikke slå ihjel. Nå har vi snakket med folk om hva de kan om de 10 bud. Noen kan mye, andre kan mindre. Men det såpass mye usikkerhet i befolkningen at vi må snakke med en som har riktig god greie på det. Her står jeg med Halvor Moxnes, og Halvor Moxnes ekspert på Bibel og har skrevet bøker om hvordan Bibelen har påvirket samfunnet vi lever i. Det noen sammenheng mellom de 10 bud og norske lover og regler? Ja, for da kristendom kom til Norge, sånn for vel 10.000 år siden, og da etablerte man noe som man kalte kristenretten, altså at lovgivningen i Norge skulle bygge på det kristne budskap. Og også det med stengte butikker, det er blitt oppmyket. Når det har blitt sånn at samfunnet ikke lenger på en måte justerer seg etter de 10 bud og Bibelen, hvorfor skal da unge mennesker som vokser opp lære om de 10 bud og lære om Jesus? Det noe for at ikke alle ting har blitt til akkurat i går. Samfunnet jo ikke bare sånn på impulsen. Når du ung og lever i dette samfunnet som forandrer seg hele tiden, og du har noen idoler i dag, og du har andre idoler i morgen, så at det noen ting som har vært. Som en bibelekspert som har jobbet med Bibelen i hele ditt liv, kan du de 10 bud? Nei, men ikke sikkert. Selv professor, en ekspert i Bibelen, kan stokke de 10 bud litt om av og til. Det var litt ålreit å vite, egentlig. Hjertelig takk. Takk for praten.